På Kjevik et nytt kull klar for lederutdanning I forsvaret. Hva løfter vi? Men det å ta et tungt løft I Hærens befalsutdanning bare en liten del av opptaket. Vi testes I praktiske ferdigheter, fysiske ferdigheter og teoretiske ferdigheter. Forsvarets grundige seleksjonsprosess noe næringslivet kan lære av, mener Christian Gimsø. Noe av det bedre forsvaret gjør I sin seleksjon av ledere, at de foretar mange uavhengige tester. Det som savnes litt når det gjelder testing og seleksjon av ledere spesielt, det at man kunne med fordel brukt så mange og standardiserte tester som mulig. Forskeren ved BI tror at det tradisjonelle intervjuet en mangelfull prosess som gjøres ved seleksjon av ledere. Litt av problemet med bruk av intervjuet at man kan få kandidater som veldig flinke til å selge seg selv. Vi da gjør det mye, mye bedre enn av mer beskjedne kandidater som kan gjøre det vel så godt I en arbeidssituasjon, men som ikke like flink til å selge seg selv. Risikoen da å få en narsisistisk leder, som Gimsø mener forsurer arbeidsmiljøet. Narsisister, altså utgangspunktet, det som tilsvarer nærmere patologien, vil da ikke ha empati. De vil bruke andre for å nå egne mål. De vil kunne være mellommenneskelig utnyttende, som vil da få konsekvenser for de som ikke tilsvarer deres forventninger. Gjenn bort I busken!